absolutt. Ja. Mm. I den neste? Ja. Sånn oppfatter jeg det jo. Ja. Mm. Salt på øyet? Salt på øyet. Både det som har med tvang og det som har med hukommelse å gjøre. Mm. Kanskje du kan lese fra ja, jeg gjør gjerne det. Den neste? Landing. Når stemmene endelig vender tilbake om morgenen, fyller de rommet langsomt med blått, lettsindig lys. Og før jeg kan skjelne mellom dem, stiger de meg til hodet, men fortøyer samtidig hodet til puta. Fortøyer også den bleke månen på himmelen, slik at jeg blir liggende med ansiktet opp og puste. Salt på øyet er også en minnebok. Skriver om ei død venninne. Det er gjennomgående tema i boka. Jeg har lyst til å lese det, den sekvensen som er om henne spesielt. Hun har gått foran. En. Av og til går jeg likevel ved siden av henne, eller litt bak, eller litt foran. Gjennom en blå entré ut på et respatekskjøkken med disk og skyhøye krakker der det skinner fortrøstningsfullt i gulvet. Alle blanke flater. Rommet er andaktstille. Vi kommer listene. Hun presser den butte barnefingeren mot leppene, ser seg rundt, som om hun skal avverge en flom, mens hun vakler på sine vonde knær. Da legger jeg merke til flanellbrystet hennes. Det vibrerer i sakte kino. I samme øyeblikk som dagen renner og varme solstråler treffer oss i rommet som er skurt etter fest, rykker det til under nattkjoletøyet. Hjertet hennes kakker, en fugl som vil ut. Jeg kjenner ennå hvordan hånden lammes når hun griper etter min. To. Likevel oppsøker jeg henne. Stiller meg ved siden av henne i entréen med vegger som avgir en blå varme når festmørket senker seg og rester av dagslys blinker i dammer etter snøen gjestene dro med seg inn. Men de tørker fort. Skjelner kanintennene hennes under leppa. Merker pipene når hun trekker pusten. Selv om jeg vet at hun demper seg alt hun makter. Døtrene av denne klanen kan holde en hemmelighet slik andre beholder maten. Vi står blant fuktige kåper og frakker med ansiktet boret inn i en fremmed persianer, øyelokkene godt festet rundt lyset fra blikket for at det ikke skal renne over.